Nei, hallo! Roar her! Hva viktig for deg når du tenker å kjøpe deg et nytt headset? Vi i HiFi-klubben har laget en guide som gjør det enklere for deg å velge riktig. Skal du for eksempel på joggetur, er det viktig med et headset som sitter veldig godt på ørene. Eller kanskje trenger du et headset som har vanvittig bra mikrofon, så mamma hører den flotte stemmen din. Hei, mamma. Jeg driver å filme. Snakke senere. Supert. Gleder deg! Eller? Kanskje er det best mulig støyreduksjon som gjelder. Uansett så har HiFi-klubben det du trenger. Finn hodetelefonguiden via hifiklubben.no/hodetelefoner. Og du hjertelig velkommen innom en av butikkene våre. Så kan du prøve ut alt av hodetelefoner og sånne her småtasser som du stikker rett i øret. Har du noen spørsmål, så er det bare å ringe oss på 2213 2213 eller chatte med oss via hjemmesiden vår.